Det var altså Erik Byhre. Han samlet over en million. Men han hadde bare én konkurrent. Og det var også en figur, men det var ikke noen menneskelig figur, det var en tegnet strek. Vet du om du husker det? La Linja. Og den figuren samlet også én million mennesker. Mellom programmene, altså i pausen mellom programmene. Det var sterkt. La Linja!